Filmen er laget og tilegnet det norske folk for bevaring av kystens matfat. Det ikke et selskap som skal bestemme om folket skal svelte eller ha et rikt liv. Jeg heter Jørn Arnt Leivik, født og oppvokst på Hustavika. Ja, kommer så langt så til 65 år og har holdt på med fiske og fangst og litt forskjellig, vært som en potet. Begynte som, faktisk som 12-åring og fiske hummer og har holdt på siden og så har jeg fått følt meg litt oppover. Min gamle far lever XN og han sluttet når han har 80 år, i dag 91 år, og veldig interessert. Fortsatt å følge med utviklingen. Så prøver jeg å ta vare på, på naturen. Jeg veldig interessert at, at vi skal høste av naturen på en god og fornuftig måte. Slik som det i dag, så mener jeg det at de norske myndighetene og ja, eventuelt fiskerlaget slipper løst for mye av dette spektaklet, som jeg kaller det. Ja, vi kan ta et lite eksempel, for eksempel, som ikke akkurat hører på med taren nå, eller tareskogen, men vi tar eksempelet med laksen, 1 kilo laks, og dyrker fram, det går det med ca. 4 kilo annen fisk. Og de fleste må da skjønne at det her går gale veien, men som sagt så Ola Dunk, han sier ingenting. Og etter begynner sitt så, hvis pengene rår, så rår dem, og hvis ikke så må vi prøve å gjøre noe og få slutt på det tullet her. Ja, tareskogen også en bølgedemper. Det en kjennskjerning her på kysten, og ja, helt ifra Brebranger og helt opp til Folla, så ja, siden vi startet den STST-foreningen, så det omtrent det å sette fyr på hele kysten her. Jeg og Bektram er veldig stolt av å få dette her i gang, og folk ringer og skriver, og jeg vet ikke hva, men vi prøver så godt som vi kan, men det veldig mye arbeid, så vi veldig takknemlige for hvis noen andre også kan komme og hjelpe oss på best mulig måte. Vi tar imot både drit og ros, og koser oss med det. Når jeg tar skogen og som bølgedemper og det, så er det veldig viktig, for ja, rundt siden 1960 så sluttet noen småbruk her på Hustavika, og etter den tid så har taren vært noenlunde rolig til, frem til i 1995, som også kan vises og dokumenteres på DVD i det intervjuet her. Og da høstet de gras og jord og her, som den tangrannen ligger. Der brukte Paul og Annie flattaker. Og her ser gras til kuene sine. Og bortover her, som dere ser, så er det langt. Bølgene kommer langt opp på markene. Vi har også laget en DVD om dette, og det er ikke få kvadratmeter som blir ødelagt her. Når det skal forhandles fram om kvoter og ting og tang, så er det jo veldig greit, men taretrålene har fått lov å komme helt inn i stuevindene våre her. Det er vi ikke enige i. Dette må vi ha en brå slutt på, for at vi lever ikke bare av noe vitaminer og noe medisin og sånt. Maten vår kommer fra vår moder jord, både på land og på sjøen. Tareskogen tar vare på alle de millioner av småkryp som fisk og skalldyr og hummer og krabbe og
utvecklas och leva och så att vi kan få ett rikt och gott liv här. Och detta vi måste ta vare på. Pengar, det, vi kan ju nog spisa några papperkronor, men det vanligtvis idag så är det ju bara plats på det där med vanskliga att tugga. Ja, eller så må vi, havet är väldigt osynbart här idag. När det mellan storm och kuling från väst och nordväst och norr så jag har aldrig upplevt Hustavika så vanskligt och så brutalt som det är nu. Och det kan jag inte förstå av andra här. Det blir Tare skogen som inte dämpar så det bryter både oroar och parkeringsplatser och stein och tak på tare och det kommer som en hagelvattning. Det från nyttår och fram till idag så har det haft tre styggvärdsperioder och stein och tang och tare och det har fyllt hela parkeringsplatsen. Förr i tiden så var det en sjelden vare att se. Det, jag kan inte huska att det kommer så mycket stein och tang och djävulskap upp som någon dessa tider efter Tare Tråling. Jag har också varit i kontakt med de lokala ägarna med restaurangen och de är positivt att vi prövar att göra något för att ta vare på naturen. Vi ska ju njuta den tiden, den korta tiden vi har på denna jorden. Och dessa åren vi kan se och føle och nyte detta livet, det är väldigt värt att ta vare på. Vi ska inte rasera vår moderjord, då kommer vi ingen väg.